Eller, det var dere som får kjole? Nei. Hallo? Ikke i spillet. Oi, hvor skjedde det? Var ikke det jo likens? Nice, high five. Det var bare at du hadde hodet på deg. Kan jeg dukke opp steam? Oi, hva er det her borte? Er det i hule? Kan det være i hule her? Hva er han? Hva er det? Så kommer vi oss opp igjen. Nei, bare... Det er borti den her. Går det bra, venner? Det er drit. Det går bra. Det er haj, er det? Er det da? Ja. Nice. No. Nice. Faen, jeg vil ikke ned. Oi, det er en fugl på hendene min. Hva er f... Hei. Så man kan brenne pekka litt. Hva skal du spørre? Ha det! Er det pent her? Får se, sånn... Helvete. Lå, det... Den kartene funnet kan være greit å ha. For å scoute øya, eller for å kartlegge øya. Ja, nice. Ja, nice. Ja, nice. Ja, og så trykker jeg på bein og kloss. Jeg har bare lagt til nok bein og kloss. Klar det. Klar. Ser det fin ut nå? Nei. Ja, du har armor på deg. Ser på lighten level. Ja, ja. Ok, vi... Han kjær på, han... Åh, damn! Hvor får du... Åh, fin! Det er så fint. Ta en timme i set-up camp, ja. Er det noe 80 armor, ja? Hvor du ser armor, er det noe sånt? Ja, jeg måtte ikke noe vinn. Jeg så nettopp en fot som fløg der borte. Det kan være baby, ja. Ja, ok. Jeg lar brenne noe. Det er noe som blir å lage lyd, da. Åh, helvete. Åh, så i helvete det er for dere. Spreng. Yes! Oh my god! Nei, 80 armer, da kommer jeg tenk. Ha det. Hva sier jeg? Mage. Jeg har ikke en klubba. Ok, helvete. Ok. Å, dæven han stikker, å, dæven. Ja, sjekk ut da, Per. Hvor mange chunks har du der? Å, du kommer inn, kom inn. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 chunks? Slutt å ta bein. Du er jo snart ferdig, du er jo snart vunnet spillet. Mm, end game. Snart bygd et nytt fly. Et ben. Har du masse baller når du stopper? Tre. Bare ta, her er fire. Her er også fire. Ok, jeg skal se om jeg nå... Kaper, du har 12. Slutt.
skynde oss å bygge. Ja, nå blir det bløtt. Vi må jo finne en sånn ordentlig plass å lage en sånn bålgro. Vi må utnærme skogen, slipp å bæsle langt, kanskje. Ah! Nei, uansett hvordan lager vi. Uansett hvordan lager vi bare sånn det. Klart, så vi kan frempe det. Hvor står du i bålet? Hva er det der? Snart. Ah, jeg liker å puste. Da sa det. Slurlyd. Altså, død. Er det et circuit board? Dykking. Det er ikke utstyr. Ja. Du kan ikke redde deg opp hvis du forsvinner. Ja, da har jeg kjapt å komme tilbake igjen. Hva? Det ser ut fly. Ser ut fly. Som flyg? Ja, langt der borte. Der forsvant jeg. Nei. Yeah, right. Det var en selv. Nå er vi ferdig, Jød. Hvem som fikk foten? Jeg fikk en kalt skulder. Det var en av oss som åt en fot. Nice. Nå kan jeg faen for noe artig. Juhu! Hvor er det? Se opp. Nei, se. Ja. Sånn, da står det tre. Hula mitt! Åh, holy shit. The fuck? Det er jo så der, ja. Åh, shit. Du ikke vet den. Hva er det for noe? Jeg ser ingenting. Jeg tror det er noe kartell til venstre her. Åh, det er noe i faen er det der, ja. Det er en tell. Åh, faen, hvor kjent det kan være. Jeg hevde noe mitt masse. Åh, skoget tre. Topp. Det er to her. Sjans. En er død. Og en er død. Der! Nice. Du har arm eller fot? Nei. Oi, det begynner å bli fint. Ja, ok. Du vil ikke ha hytte. Da går vi bare videre. Vi blir ferdig trappa. Ikke å save. Så slik om det er trygt, gir man den. Ja, bare håper på. Nice. Satan. Du må tur ned rett i magen. Magen! Sang.
Passenger, han en survivor. Nei, det han ikke. Fucking hell. Det stygt. Jeg vet ikke hvor jeg han. Det var fryset til deg, jeg tror ikke det var en god idé. Ikke for panikk. Jeg kan ikke komme til å dø her. Helvete.
Ja, där. Så du med bil. Snäll. Fans jävla sant. Så här vart det kanibalen, så här vart det rätt för dag. Fint här. Ja, vi ska så. Easy peasy. Åh, shit, det här tog en skada. Oj. Men det har vi redan. Fan, står det en sån här svär pace? Nu är vi psycho i alla fall. Yep. Attends.
find a new sacrifice. Okay. The tape. Second artifact. That's it. Når jeg slapp, så skjer det ingenting. Da bare er den bak pilen. Ja, ja. Oi, jeg kan slå med spyd. Live sample required. Set keycard.